satt vi, på vei over Atlanterhavet som blindpassasjerer på et enormt flyvende fort. Selv om vi ikke hadde så mye tid, sørget vi for å orientere oss om den intetanende verten vår, Arpeggio. Som ung gikk han på en prestisjefylt kostskole og gjorde godt I alle fag. Men fysisk kunne han ikke holde følge med de andre gutta. Vingene hans var dessverre for små til å fly med. Han var rasende over den svake kroppen sin, og konsentrerte alle de mentale ressursene sine om å søke lindring I verkene til de italienske renessansemestrene. Notisbøkene deres ga det dystre unge geniet et springbrett. Han bevarte ikke lenge før klåbanden gjorde han til hovedoppfinner. Han må ha hatt en finger med I å tilpasse alle clockwork-delene til nye kriminelle formål. Og nå har dette geniet alle delene. Det bare et spørsmål om tid før han setter dem sammen igjen. Det skjer? Nei, jeg vil ikke la det skje. Arpeggio har begynt å samle clockwork igjen. Det der han å finne? Høres bra ut. Jeg på vei. Ikke kast bort tiden her, Sly. Dra til luftskipet og ta noen rekognoseringsbilder. For å legge en plan må vi vite hvor langt de fra å gi clockwork liv igjen. Slapp av, Bentley. Jeg har det under kontroll. Bentley, han samlet, men det virker ikke som han du vet, I live. La oss holde oss til skjema her. Hva med noen rekognoseringsbilder? Du har rett. Vi må være informert for å kunne legge en slagplan. Prøv å få tatt et bilde av Clockworks hode, et mekanisk egg og en av de roterende magnetiske induserende. Det virker som om de viktige for proseduren, men hold deg unna vaktene. Blir du oppdaget, rekker vi ikke å få en sjanse til. Jeg registrerer radioaktivitet fra innsiden av de mekaniske eggene. Ikke gå for nærme! Det visst disse magnetiske induserende som holder clockwork-delene sammen. Clockwork virker helt livløs. Kanskje vi ennå har en sjanse? Sly, jeg hører stemmer fra forenden av luftskipet. Jeg tror det arpeggio. Nila. Nila her også? Der han. Hjernen bak dette luftskipet. Og kilden til alle våre problemer.
Det ikke til å tro! Hun må ha samarbeidet med Arpeggio hele tiden! Jeg trenger ikke å studere de bildene for å skjønne hva som I gjæret. Nila og Arpeggio har tydeligvis sammensverget seg om å gjenbygge Clockwork. Og det ser ut til at de faretruende nære på å nå målet. Hør her, Bentley. Jeg vet at det ikke din stil, men jeg trenger en kjapp angrepsplan. Prøv å finne en eller annen måte jeg kan forhindre at Clockwork blir samlet på. Vel, det hvis de magnetiske induserende som holder delene sammen. Hvis du snur polariteten, skulle Clockwork bli dratt fra hverandre. Dessverre fartsstyringsstasjonen til induserende grundig avlåst. Du må stjele nøkler fra de fire patruljevaktene for å komme til. Så må du manuelt snu polariteten på hvert induserer-dekk øverst på rotasjonen. Det fikser jeg. Thank you.
planetene snudd? Men, du store, det har visst låst Clockwork-delene på plass. Fremragende! Sly Cooper, selvsagt dette ditt verk. Ah, herr Cooper, du trodde sikkert at hvis du snudde polariteten, ville den gamle fuglen falle fra hverandre. Men det hadde visst motsatt effekt. Jeg deg dypt takknemlig. Når den helt ladet opp, vil jeg integrere meg med kretsen I den og bli født på ny. Alt dette bare fordi du ikke kan fly. Du ynkelig. Udødelighet. Det udødelighet jeg ute etter. De andre medlemmene av klåbandene var alt for nærsynte. De var fornøyde med å bruke Clockwork-delene til å drive forskjellige små prosjekter. Men ikke jeg. Nei da, jeg skjønte hva de egentlig var. Nøklene til evig liv! Og så fikk du Nila til å sette meg på sporet I Kairo og vente på at jeg skulle stjele delene fra de andre medlemmene av klåbanden uten å vekke mistanke om at det var du som sto bak alt sammen? Du får det til å høre så lett ut, Cooper. Jeg måtte føre den ynkelige banden din gjennom de første kuppene. Jeg var overlykkelig da Arpeggio lot meg sette der I fengsel, så jeg kunne gå etter delene på egen hånd. Men å skaffe delene var bare halvparten av bildet. Tenk, Cooper, hva var det som holdt Clockwork I livet I tusenvis av år? Han ble drevet av hat til familien min. Glimrende! Helt riktig! Hat! Å samle tannhjulene og ledningene var barnemat I forhold til å samle så mye hat. Du kan ikke tvinge folk til å hate. Å, stakkars lille naive gutt. Min grundige hjerne har funnet en måte. Som flodhestvenn din kan det vitne, blir man både sint og mottakelig for hypnose når man spiser krydder. Grevinnen, som var hypnosespesialist, fant opp en måte å kommandere folk på ved hjelp av blinkende lys. Jeg har laget dette luftskipet som en massiv sender av akkurat de lysfrekvensene. Det eneste problemet var å finne en egnet kilde til lysbølger. Nordlyset? Du har samlet nordlysenergi, så du kunne hypnotisere alle under luftskipet. Hypnotisere dem som har spist mat, overdynget med ulovlige krydder. Takk skjebne for Dimitri. Gjennom nattklubben sin fikk han hele byen til å spise krydder. Du skal til Paris for å slippe løs et hypnotisk lysshow av hat. Det var da usedvanlig ondskapsfullt. Det kan godt være det ondskapsfullt, men det nødvendig for å gi Clockwork-gnisten til udødelighet. Ah, vel. Min nye kropp venter på meg. Nila, hold ham dekket, så du I knup. Morna! Dumme Arpeggio. Jeg har ført Cooper-banden, Interpol og Carmelita bak lyset. Hvorfor skulle jeg ikke gjøre det samme mot deg? Dette jo skandaløst! Du min protégé, ikke den neste kandidaten til min udødelighet. Jeg forlanger at du går ut av Clockwork, ellers... Ellers! Se! Klokkla født! Som vi alle vet, ser det ikke lyst ut. Nila har integrert seg med Clockwork. Og resultatet blitt... Klokla. Hun på fri fot og kan terrorisere verden. Dette luftskipet har fortsatt kurs mot Paris. Jeg går ut fra at Arpeggios autopilot vil aktivere hat-hypnose-lysshowet. Hvis det skjer, kan ingenting stoppe Klokla. Da blir hun udødelig. Men vi har enda en sjanse. I sin nye form må hun trekke mye energi fra motorene på dette luftskipet for å holde seg sterk. Hvis vi kan sette motorene ut av drift, burde det gjøre henne svak nok til at vi kan angripe. For å få has på disse motorene, må vi jobbe sammen I perfekt samklang alle tre. Vi har utført noen tøffe jobber før, men de var bare oppvarmingsrunden.
til det vi må gjennom I natt. Noe kraftig sprengstoff, Bentley, for den motoren ikke liten. Tilfeldigvis det en forsyning med sprengstoff her på luftskipet som vi kan bruke. Gå til det maskinrommet med en av disse TNT-tønnene for å ødelegge det. Høres lett nok ut. Hva haken? Innholdet I den TNT-tønna ikke kraftig nok til å klare jobben. Hvis du plukker opp tre magnetiske ladere, skulle du kunne få et stort nok smell til å ødelegge motoren. Det egentlig ganske enkelt. Bare kom deg nærme laderne, så fester de seg automatisk til tønna. Greit. La oss sprenge saker og ting. Thank you.
gravet opp, er det på tide å levere nyttelast til den motoren. Den motoren til noe. Glad for å ha deg ved min side, Bentley. Hva skal jeg gjøre? Stjel vaktenes nøkler til maskinrommet. Når du har fått åpnet døra, tar jeg over. Ok, innta stillingen. Det kommer ikke til å ta lang tid å befri disse typene for nøklene sine.
Bentley. Din tur. Du, Bentley. Jeg sitter og kikker på disse plantegningene. Og jeg tror du må skyte alle pærene med pilpistolen din for å komme opp på neste nivå. Nå kommer det vanskelige. Når du har skutt én pære, så må du skyte den pæra som strømmen går til. Hvis du tar feil og knuser feil pære, vil det bli en stor solbølge av strøm. Og come on! Det var en av de motorene vi må uskadeliggjøre.
Jeg vil ikke lyve for deg, Murray. Dette blir en vanskelig jobb som krever evnene til oss begge. Mine evner? Ok, Bentley. Hvis du sier det så. Først må jeg hacke stasjonene som styrer adgangen til maskinrommet. Så må du, Murray, gå inn og bruke musklene dine til å fullføre verket. Og Murray-gutten er klar! Thank you.
for Murray-gutten! Hei, kompis. Det ser ut til at du må løfte de svære sylinderne. Når de er låst i stillingen oppe, kan du knuse dem fra det øverste nivået. Se opp, kompis. Du har selskap. Wow!
jeg fikk den gledelige overraskelsen å bli kontaktet av politibetjent Fox på kortbølgeradioen. Hun klar over hvilken fortvilt situasjon vi alle sammen kommer i hvis Klokla blir udødelig, så hun går sammen med oss om å tilintetgjøre den robotfuglen. Den eneste haken at hun ikke kan se dette luftskipet på radaren. For å hjelpe henne med å finne vår posisjon, må vi øke styrken på 4 lokale radiotårn. Når politibetjent Fox innenfor rekkevidde, tar hun en av oss ombord som haleskytter i en luftkamp mot Klokla. Det nå det gjelder. Vi har ikke tid til å legge noen annen plan. Vi nesten over Paris. Og hvis det hat-hypnose-lysshowet går i gang, ja, da vet dere hvordan det går. Ok, Sly. Vi må sende Carmelita en radiopuls, så hun kan sikte seg inn på luftskipet. For at vi skal kunne gjøre det, må du opp på 4 veldig høye tårn. De for høye til at du kan klatre opp eller hoppe normalt. Hva har alt dette å gjøre med den greia jeg skal ha på meg? Det en megahopppakke på eksperimentstadiet. Ved å trykke på R2-knappen foretar du et kjempehopp. Så vær forsiktig. All right. Høres moro ut.
konsentrere oss om oppgaven. Jeg trenger en erfaren halvskytter. Så hopp inn og grip geværet. Vi har en høne vi må plukke. Skulle ikke det være flørteprat? Det kan godt være du har en ny kropp, Nila, men du fortsatt den nedrige, feige forrederen vi slår gang på gang. Dette blir akkurat som før. Bare vær modig så lenge du kan, Cooper. Jeg har ikke fått hatets dødelighet, men jeg kjenner noe. En kraft inni meg som vokser. Wow!
Vi klarte det! Nemlig! Dette et sterkt øyeblikk! Dø, små insekter! Mitt hat skal knuse dere! Se opp! Den lever ennå! Klokla nevnte noe om en hatskip. Det hørtes ut som om det var den hun fikk styrken sin fra. Kanskje hun slutter å angripe hvis vi fjerner den? Da foretar hun litt hjemmesnekker av hjernekirurgi! Jeg tvinger opp nebbe, så Bentley kan bruke bombene sine! Dermed var vi ved veis ende. Klåbanden var slått, og Clockwork-delene lå spredt i dynger. Men på tross av eksplosjonen var de fortsatt like hele. Det var som om ingenting kunne skade dem. Carmelita ergret seg grønn over at hun kom for sent til å få skutt på Klokla. Så hun lot det gå ut over det som var for hånden. Hat-chippen. Og plutselig var det over. Den bestanddelen, den sentrale delen av Clockwork, var det ingenting igjen. Delene begynte å eldes foran øynene våre, som om tiden endelig hadde innhentet den eldgamle fuglen. Så ironisk at Carmelita, en politikvinne, ble den som fjernet denne forbannelsen fra Cooper-familien. Aldri mer skulle Clockwork være en trussel for meg eller barna mine. I tråd med sin karakter opplyste Carmelita at vi var arrestert. Men ett blikk på gjengen var nok til å se at det ikke var i form til å stikke. Så jeg tilbød å bli med uten kamp mot at vennene mine fikk gå. De hadde blitt ganske medtatt etter alt dette, men jeg ble overrasket, faktisk sjokkert, da jeg så at de gikk uten å ta med seg sakene sine. Sårene var dypere enn jeg ante. De hadde det skikkelig vondt. Det varte ikke lenge før Carmelitas gamle politiavdeling dukket opp. Med meg i forvaring var navnet hennes renvasket, og hun fikk til og med en velfortjent forfremmelse. Det var det minste jeg kunne gjøre. I starten av turen til hovedkvarteret satt vi i stillhet og prøvde å lese hverandres tanker. Da det virkelig gikk opp for henne at jeg var fanget, begynte hun å slappe av. Og vi falt i snakk. Vi pratet fritt om tidligere eventyr. Vi sammenlignet erfaringer og fikk oss til og med en latter nå da. Så begynte vi å snakke om, ja, alt mulig. Bøker, musikk, kunst. Det var nesten som å være på stevnemøte. Hun viste meg til og med den vinflaska hun hadde spart til den spesielle anledningen at jeg ble arrestert. Jeg ble helt lei meg da det gikk opp for henne at den korte turen gjennom byen allerede hadde hatt 2 timer. Noe jeg liksom hadde skjønt da jeg så Eiffeltårnet sveve forbi for 17. gang. Hun gikk fram for å spørre piloten hva som var galt. Og det så ut til at kompisene mine hadde lagt igjen en avskjedspresang til meg før de dro. Mens jeg svevde vekk i nattebrisen, hørte jeg svagt. Jeg kommer til å finne deg, Cooper.